Hei og ho, folkens, over internett, og velkommen tilbake til en ny video. Mitt navn er Byrud. Vi skal nå fortsette på å spille Mosaic. Jeg er en fyr som går på jobben og gjør oppgaver der, liksom. Men livet hans er deprimerende, da, så det er et spill som handler litt om depresjon, så kan det ikke falle. Jeg har lyst til å se videre hva som skjer videre i spillet her, da. Jeg har gått til høyre i går. Kan jeg ta trappen? Kan jeg det? For jeg bruker trappen. Lavskapen hans vil la meg ikke få lov til å gjøre. Men det er jo også sånn spill inn i mobilen her. En sånn app setter blipp-blopp, og du klikker for å, wow, skyme seg. Hvor har vi 200, så kan jeg oppgradere videre på blipp-blipp. Sånn. Dubber vi den mer. Det er med at vi spiller så veldig sånn greit. Dobbel den mer. Badam. Dobbel den mer. Jeg har lyst til å komme opp til 1000 igjen for å se hva det er for noe. Jeg har lyst til å se hva det er for noe. Så går vi videre på å gå til jobben vår, altså. Tada, autoblipp. Lås opp autoblippen, ja. Jeg er en sånn autoklikker. Og det er sånn automatisk klikking går inn i denne her. Når jeg ikke klikker, jeg håper og lurer på om dette her vil holdes liksom. At jeg vil fortsette å få inn point på denne her mens jeg går ut av mobilen sånn. Det må jeg ta og sjekke når jeg kommer hjem fra jobben. Så jeg er ganske rupsete på håret. Jeg skulle kanskje gjort det før jeg tok opp tennene, for nå fikk jeg ikke lov å gjøre det. Her står de fortsatt og... Ja. Fortsatt. Jeg kunne jo... La oss gjøre det. Jeg kunne ta en titt på blipp-bloppene her, da. Det virker sånn at man har fått inn points, ja. Det gjør jeg i hvert fall. Slipper å liksom vente awkward på med de andre i heisen. Det er jo ganske mange postkasser, da. Det er ingen tvil, så det var en stort bygg i alle fall. Må jo utenørs, faktisk. Ja. Første dagen så trengte vi ikke å gå denne veien. Komme til jobb. Tenker dere bare gå der de andre menneskene går. Jeg mistenker at det er bare en vei å gå. For å komme til jobb. Alle går samme veien. Artig. Er det jeg ser sommerfugler her nå? Bare ser livet på sommerfugler er mye enklere. Det er bare hva som kan leve sitt eget liv. Har den friheten til å velge. Trenger ikke å tenke på penger. Trenger ikke å tenke på jobb. Trenger ikke å tenke på de dagligdagse tingene, liksom. Nå ble han nesten drept. Inn i et arbeidsområde på den her. Ja, altså jeg har ikke noe følelse om at jeg ikke har noe mer å legge til egentlig i denne biten av spillet. Kunne jeg gått over? Det hadde vært litt bedre enn å gå under. Men ikke noe på det. Wow, nå var han her på det der. Jeg er sikker på sommerfugl. Dette er noe jeg kan tåle. En sommerfugl med gnistingen. Veldig spesielt det der, altså. Så når jeg først begynte med en sekvens med en sommerfugl, tenkte jeg at jeg skulle bevege han på han fyren. Men det er det ikke, det er sommerfugler større. Ja. Schade da. For han her har det ikke lett. Jeg har ikke lyst til å gå inn der, altså. Jeg så det kunne åpne opp med all elektrisiteten. Og jeg var redd at jeg faktisk måtte gå inn der. Jeg kunne gått inn, bare for å se hva som ville ha skjedd, men jeg har ikke lyst til å gjøre ting vondt verre fra den her, altså. Seriøst, det vil jeg ikke. Huh. Kul verden da. Blip-blop. Blow your mind. Hva er det biler som er under der? Jeg tror det var noe sånn mer sånn strømrelaterte bokser som var under der. Men det er faktisk vanvittig mange biler. Ohoi. Make your slut makes. Se som en fyller, men jeg har lyst til å se hva som står her. Jeg må litt nærmere. Let's make a city great again. Build new. Ja, hvorfor skal vi det? Hva som skjedde med den forrige, lurer jeg på. Vent. Er det noe jeg skal gjøre her? Skal jeg gjennom her, kanskje? Ja. Men jeg tenker meg en metroperson som kan gjøre det monotone ting ikke det beste, da. Men økonomien hans kan ende med at han kan miste jobben, da. Så... burde kanskje ha tatt kontakt med jobben. De har noen problemer. Oh. Det å oppleve nye ting gjør det. Se på de gode tingene, liksom. Sånn som dette her, kanskje. Ja, kanskje det vil hjelpe, men du skulle nesten tro at den var på sånn tripp her. Fishy! Ikke du som snakker med meg i leiligheten min. Takk for at du tok meg med. Jo, hyggelig. Sjekk ut den personen der borte. Så... se hva verden har å by på. Trenger ikke å fokusere på de negative tingene. Se på de gode, positive tingene. Selv om vi er i en verden der med krig og sånn noe, så... jeg følger jo med på det som skjer i verden. Det er ikke det som oppdaterer hodet mitt, bare sånn. Wow, nå er jeg liten, du. Jeg tror jeg ble fastslatt. Går jeg på vei? Jeg skulle egentlig være på vei jobb da, men går jeg på vei egentlig her nå? Ja. Jeg også tror at jeg var en tyggis her nå, men det er slik jeg ser ut, meg selv. Fishy Auda. Ja. Ser ut som du har kjørt deg fast litt her. Aha. Har du vurdert å se ting fra en annen vinkel? Uten å se fra en under en fot? Se om du kan komme deg løs her. Hva vil du at jeg skal gjøre? For jeg kan ikke snu meg annet enn jeg må gjøre på denne her. Aha. Se ting fra et annet perspektiv også. Skjønte jeg den? Nå skjønte jeg den altså. Veldig... så det var jeg som lå der. Oh boy. Jeg så meg selv out of my mind og sånne ting. Ja, vi må komme til T. Til firmaet vi jobber i. Advarsel for vers, synes jeg tok lønn i for han alltid kontakten, ja. Men ikke det som fokuset på han for det, ellers får han at han... ellers at han her skal ha et bedre liv, da. Og for å gjøre det så må vi jobbe med depresjonen hans. Hva er det som er de negative tingene med han her? 978. Hva er dette for et nummer, tror jeg? Ja, ok, nå skal jeg en ny oppgave å gjøre. Samme greie? Pågreier å flytte alle ressursene inn i mileverden. Ja, det har vi fått med oss. Er det samme greie her da? Samle inn ressurser er lurt. Slik at ting går kjappere i hvert fall. Ja, la oss gå oppover nå. For jeg tror vi har nok her nå, bare for alle de ressursene vi får inn, til å gå oppover. Henter ut. Du kan nå oppgradere ut henterne. Hvordan gjør vi det? Få alle ut på venstre siden her nå. Samle inn mest mulig her nå. Her er det hva jeg kan. Sånn. Så gå oppover nå. Vi kan åpne opp mer. Så ikke vi kommer oppover nå i alle fall. Det er ikke mulig å bygge over lover og forskrifter. Hva vil jeg si? Hva er dette her røde? Hva skjer med denne her? Jeg bare lyst til å se hva som skjer med denne røde her. Kan jeg gjøre noe med denne her røde? Så la oss gå denne her. Det virker som at det holdes i området. Så la oss da gå denne veien. Så ikke vi kan komme opp til denne her punktet her. Åh, nei. Men så lenge det kommer noen forbi da, så er det i hvert fall jeg glad. Nå går jo den der veien igjen. Ja, nice. Godt jobbet. Klar for å levere milepæl. Badam! Ja, nå kommer deg ut av det vannet, der drømmen du er i. Kom deg opp. Og ut av sengen. Jeg er sånn blitt sånn, ikke blitt, men jeg er en sånn positiv menneske, så det å se at han, det her er ikke gitt da. Stoppalarm. Ukjent. Hei, dette kommer til kanskje litt brått på, men jeg har lyst til å gå på date med meg. Kanskje du husker meg. Vi sitter på samme rad på kontoret. Har det vært noe gøy da? Beklager feil nummer, bare glem den for meg. Å nei. Det er kjedelig da. Det er kjedelig. Kan jeg kjøre et blikk på den her? Hvor mange points har jeg? Masse points, det liker vi. Holdgrense, åpner vi opp mer. Hvem er det kan få sånn mer points? Mens vi bare slår alt av mobil her og gjør oss klar til en ny dag. Så tenker jeg skal ta og slutte her. Fortsette på denne dagen i neste episode. Tenker vi skal gjøre. Så er det en veldig interessant spill. Kjellig å se han sånn deprimerende. Han har lyst til å gjøre noe. Gjøre han mer glad, liksom. Det gjør vel det jeg har lyst til. Men Så hvis du er ny til kanalen, så selvfølgelig abonnerer. Det er noen kompiser, trykk på tommel opp. Sett noen pris på oss, og inntil neste gang, folkens. Snakkes med dem. Hei ho. Yo, listen up. Here's a story about a little guy that lives in a blue world. And all day